survival-serie som heter noe sånt. Det heter YouTube-universet, som dere kan se i tittelen. Men problemet er at vi startet ikke der, men vi synes det var mye finere å starte introen der. Oi, nei, ikke drep meg. Jeg vil ikke dø. Ok, så vi har startet en survival-serie. Nei, jeg vil ikke dø. Men det vil ikke heller. Jeg svermer vekk. Ha det. Hvis dere vil være med på survival-serien, så bare ha noe sånt 30 abonnenter, og så bare se i beskrivelsen. Bare se i beskrivelsen, hvis dere går på kanalen min og ser i beskrivelsen på denne videoen, så finner dere ut hva dere kan gjøre. En søt ulv! Har du? Ok, nå må vi begynne å lage tur. Hvor er du? Ja. Vi må finne et bra sted og bygge hus. Ja. Ok, men hvis du dør, så mister vi alt vi har. Ja. Ja, her var det et snøballong. Nydelig.